Velkommen til innvandrere og helse nummer 5. Og her skal jeg snakke om kostråd nummer 5 fra Helsedirektoratet. Jeg heter Lucy Mukurie. Råd nummer 5 sier spis fisk til middag 2-3 ganger i uken. Spis fisk til middag 2-3 ganger i uken. Det er viktig. Og hvor mye fisk skal du spise? Cirka 300-400 gram rent fisk i uken. Rent fisk betyr at det er ikke produkter som er laget av fisk, men det er selve fisken. Når du kjøper en fisk i butikken, så er det rent fisk. Minst 200 gram burde være fra fettfisk. Fettfisk er de fiskene som har mye fett, som laks, ørret, makrell eller sild. De andre 250 gram kan du spise fra fisk uten mye fett. Og det er fisk som for eksempel kolje eller torsk. Bruk fisk som pålegg. Vi skal bruke fisk som pålegg. Mange spiser matpakke i Norge til lunsj. Og på den matpakken kan du bruke fiskpålegg i stedet for kjøtt. 6 påleggsporsjoner. Så hvis du bruker 6 porsjonspålegg med fisk, tilsvarer omtrent en middagsporsjon. Så når vi spiser, for eksempel hvis du har gått 3 dager med fiskpålegg på 2-3 brødskiver, så betyr det det samme som en fiskemiddag. Og da betyr det at du kan spise 2 andre fiskemiddager i uken når du har spist også fiskpålegg. Fisk er mye, mye bedre enn kjøtt. Hvorfor skal jeg spise fisk? Hvorfor er fisken bedre enn kjøtt? Fisk inneholder viktige næringsstoffer. Fisk har veldig, veldig mye gode næringsstoffer og som trengs i kroppen. Alle næringsstoffene fra fisk er sunne. Så for eksempel når vi spiser andre ting, så kan det være det ikke at kjøtt ikke er bra. Men kjøtt med mye fett, fettet er ikke sunt. Og her, om det er fiskefett eller det er fiskekjøtt, alt som du spiser fra fisken er sunt. Først, fiskefett. Hvorfor er det bra? Det er bra for hjertet og blodårene. Blodårene er veiene til blod. Og det betyr at når du spiser fisk som har fett i, det er veldig bra for hjertet og blodårene. Fisk også har vitaminer, gode vitaminer. Og i fisk har vi vitaminer D, A og D. Så i fisken har vi vitamin A og vi har vitamin D. Fisk har også protein. Fordi at det er også kjøtt. Fisk er sånn andre kjøtt. De har protein. Og protein gir energi. Den energien du får fra protein i fisken er like bra som andre vitaminer fra om det er kylling eller kjøtt. Og så har vi mineraler fra fisk. Og når det gjelder saltvannsfisk, den gir sporstoff som heter jod, og jod er bra for kroppen. Det er ganske viktig å ha jod, og vi kommer til å snakke om alle vitaminer og mineraler og sporstoffer etterpå. Så her er det veldig bra at man spiser det. Ellers er dette det jeg hadde tenkt å si om råd nummer 5. Vi skal fortsette videre med råd nummer 6 neste gang. Takk for nå.